Danmark har vedtatt at asylsøkere kan sendes til et annet land i påvente av innvilgelse eller avslag. Hva gjør regjeringen i Norge da? Og med et Høyre som akkurat har vedtatt strengere innvandringspolitikk. For en uke siden stemte det danske Folketinget gjennom et lovforslag som gjør at danske myndigheter kan pågripe og sende flyktninger til et asylmottak i et annet land. Danskene jobber nå med å få til en avtale med Rwanda, og sonderer med andre land også, om å være vertskap for et slikt asylmottak. Dagens Næringsliv har også beskrevet at Norge deltok i denne prosessen og jobbet sammen med Danmark en god stund. Torbjørn Røe Isaksen, kommunal- og sosialminister, og du har ledet Høyres innvandringsutvalg. Ja, i hvert fall det første, siste, ikke så mye det første, arbeids- og sosial, men nesten. Arbeids- og sosial, ja. Hva skjedde med samarbeidet? Nei, det ligger jo ikke under mitt ansvarsområde som statsråd, men det Høyre har sagt er at vi mener vi skal se på om vi kan lage felles europeiske løsninger også for asylsøknader. Og det er jo fordi at hvis du ser på situasjonen nå, så har flyktningekrisen fra 2015 og migrasjonskrisen har jo forsvunnet fra mange av altså overskriftene, men i praksis så ser vi jo at det er et ekstremt press på Europas grenser. Det er veldig mange som vil komme inn, og den langsiktige løsningen ligger jo ikke i at hvert land bare forsøker å håndtere dette selv, men at man finner faste felles mekanismer slik at man har kontroll på innvandringen inn til Europa. Men dere samarbeider, og så bryter dere det samarbeidet med danskene. Hva er det som skjer egentlig? Nei, det må jeg gjøre med at det vet jeg ikke, for det ligger under Justisdepartementet, vil jeg anta, så det har ikke jeg noe med konkret som statsråd. Så jeg må jo først og fremst si noe om hva Høyre har gjort i vårt arbeid med vårt program og vår politikk. Og det vi sier der, det er at det å opprette bare alene et norsk asylmottak i Afrika, for eksempel, eller ikke bare mottak, men altså et sted du kan søke om asyl, og gjøre det helt alene, er vi skeptiske til, rett og slett fordi at du kan jo bare tenke deg, ikke sant? Det er veldig mange tusen, 10 000, kanskje 100 000 hvis, som har lyst til å forsøke å komme, og som mener at de har krav på asyl i Europa. Og hvis det da er sånn at Norge har ett kontor, hvor man kan søke der i stedet for å måtte komme til Norge, så gjør det nok det mer attraktivt. Så derfor er vi nødt til å gjøre dette sammen med andre europeiske land, hvis det skal være aktuelt å gjøre det. FRP-leder Sylvi Listhaug, dere sto i bresjen for det samarbeidet. Hvorfor mener dere det er så viktig? Det er jo fordi at vi skal få slutt på drukningsdøden, både i Middelhavet og for så vidt også i Norskehavet. Vi så jo nå nylig en liten gutt som driver land i Norge. Familien hadde brukt over 200 000 på å prøve å komme seg til Europa. Går ombord på elendige båter med livet som innsats, og for mange så går dette her galt. De som tjener på det er jo slue menneskesmuglere som tjener store penger og som ikke bryr seg om liv. Det handler jo også om at vi skal ha kontroll på innvandringen til Europa, fordi vi vet at veldig mange ønsker seg hit, ønsker et bedre liv. Mange av de som kommer heller ikke beskyttelsesgrunnlag, men de ønsker da å få en bedre fremtid, og det kan jeg veldig godt forstå. Men det som er viktig er jo at vi greier å hjelpe de mange som er i nærområdet til krig og konflikt, i stedet for å hente noen få til Norge, som da koster veldig mye penger, og der vi får hjulpet veldig, veldig få. Dette samarbeidet, det jo, som Røe Isaksen sier han ikke kjenner så godt til, det var jo noe som lå under dere den gangen dere satt i regjeringen. Hvis det var så viktig å følge opp det, har dere tapt da, når dere gikk ut av regjeringen, når dere ikke fikk gjennomført den politikken? For dere samarbeidet jo faktisk med danskene. Göran Kalmyr var i Danmark, og det var et prosjekt på det. Angrer dere? Nei, grunnen til at vi gikk inn var jo at Høyre og det andre partiet hentet en IS-terrorist til Norge. En dame som da hadde deltatt, eller en terrorist som hadde deltatt i bestialske forhold der nede. Hvis du synes det er alvorlig. Altså halshugging, det var alt mulig. Og vi ser jo nå hva som skjer med den saken. Etter at hun fikk en latterlig lav dom, så er det flere andre som har sagt at de ønsker å komme til Norge. Og der er jo jeg et spørsmål. Sylvi Listhaug, du har sagt man skal se til Danmark. Mhm. Ja, hva gjør Danmark med IS-kvinner nå? Nei, altså Danmark, de skal jo nå hente. Det blir jo den sosialdemokratiske regjeringen tvungen til. Men for Fremskrittspartiet så er det helt... Så det var ikke så viktig da? Kanskje det var ikke så ille siden Danmark, som du sier, de skal vi se til? De tar hjem IS-kvinner, kanskje det ikke var så
feil valg da, med tanke på terrorisme og andre farer som du snakker om? Ja, vi mener jo det er helt feil å hente personer som frivillig reiser fra Norge fordi de hater alt vi står for, som har da deltatt i et regime der nede som er halshugd, drept, lemlest av mennesker, utført terrorhandlinger på helt uskyldige folk. At vi skal hente deg til Norge, bruke ressurser på det, er vi sterkt imot. Og nå ser vi jo hva som skjer når man først åpner den døra. Så er det flere som nå ønsker at den norske stat skal komme ned der og hente. Og da lurer jo jeg på om, for nå har jeg spurt to statsråder, både utenriksministeren og justisministeren, uten å få svar. Er det sånn at norske myndigheter nå jobber for å hente flere? Kan man garantere at det ikke så skjer? Hjem nå, men når vi ser at Danmark gjør dette her, dere ser at etter at dere gikk ut av regjering, så har noe du sier er ekstremt viktig, det har blitt lagt bort. Angrer dere ikke bittelitt på at dere løper ut døra da? Nei, på grunn av at vi henter ikke terrorister til Norge. Men de kommer altså til Danmark. Rue Isaksen, jeg må spørre. I programmet deres, dere sier dette er ikke aktuelt, men i programmet deres, som dere har vedtatt nå, hvor dere selv sier dette er strengere innvandringspolitikk, litt strengere innvandringspolitikk fra Høyre nå. Ja, det er det. I det programmet så snakker dere faktisk veldig mye om å plassere asylsøkere i tredjeland ut. Er ikke det en avart av det samme? Ja, altså, jo, det er noe av den samme tankegangen, og det er jo fordi at dette handler ikke, altså vi kan bruke veldig mye tid på å diskutere for eksempel akkurat IS-mødrene som er i flyktningeleire, som for øvrig da regjeringens politikk er jo ikke hente hjem disse mødrene, men vi kan hente hjem barna hvis det skulle være aktuelt. Men det er jo ikke det som er den store problemstillingen. Den store problemstillingen er at selv om det ikke er i overskriftene, så er det et massivt press på Europas grenser. Det er sannsynligvis enda flere. Det er veldig mange mennesker som ønsker å komme til Europa. Mange ønsker seg et bedre liv. Det er fullt forståelig, men det betyr ikke at vi skal si ja til det. Og det Høyre sier da, det er at en av problemene vi står overfor, det er at asylinstituttet som ble laget egentlig fordi at enkeltpersoner som var politisk forfulgt i et land skulle få beskyttelse, det er i dag nærmest sprengt i mange, mange vestlige land. Og da må vi se på løsninger hvor vi kan både da opprettholde et asylinstitutt, men samtidig ikke ta imot alle i Norge. Og da er et alternativ som vi har lyst til å se på, det er om personer som da Norge garanterer for og tar asylbehandlingen til, allikevel da ikke får opphold i Norge, men får opphold i et tredjeland som da Norge betaler for å sikre dem. Hvis du mener disse problemene er så store, og man ser på andre land, hvorfor vil dere hoppe dere av det prosjektet danskene hadde? Til og med, altså, det er andre partier også. Arbeiderpartiet har jo faktisk programfestet at de ville se på en sånn nordisk løsning. Jeg skjønner at du er veldig opptatt av det. Grunnen til at vi har vært med på det prosjektet er jo for at vi også er for å se på dette, enten det er nordisk eller særlig da europeisk. Grunnen til at vi er skeptiske til at Norge skal gjøre det helt alene, det er jo fordi at hvis du har, for eksempel i Nord-Afrika, da, hvis du har ett sted hvor det står her er det norske kontoret, og her kan du søke om asyl til Norge, så betyr det plutselig at alle som i dag må komme i land og søke om asyl i det første landet du kommer i, for eksempel Spania eller Hellas eller Italia, de vil jo da søke om asyl i Norge der nede i stedet. Det å gjøre det alene som et Isaksen sier at det blir flere asylsøkere. Helt feil, fordi at det dreier seg om personer som kommer til Europa. De skal bli sendt til disse asylmottakene. Ikke hvem som helst i regionen som har lyst til å komme til Europa kan liksom, da vil jo bli overfylt i løpet av timer. Men det som er poenget er jo at når Fremskrittspartiet var i regjering, så hadde Göran Kalmer et samarbeid med den danske innvandringsministeren. Man var i samtaler for å få til dette her. Når Fremskrittspartiet gikk ut, så ser vi nå at Monica Mæland fra Høyre skrota hele ideen om å, ikke alene, men sammen med Danmark, utvikle denne ordningen. Og jeg synes det er forferdelig tragisk, for de som da taper på det, det er desperate mennesker som betaler store summer til menneskesmuglere. Dødsulykkene får vi ikke bukt med før du får stanset dette her. Og det er jo prøvd i Australia. I Australia fikk de stoppet denne strømmen med en eneste gang, spart massevis av liv, i stedet for bare å sitte og liksom tro det at man gjør det gode ved å ha et system som legger til rette for at de som har ressurser kan komme seg til Europa, mens millioner av mennesker sitter i nærområdet. Her snakker du om en veldig samvittighet knyttet til de som tar en farlig vei. Og så vil man spare veldig mye penger hvis de ikke kommer til Norge også.
og så vil du vise solidaritet i, på hjemmesidene. Altså når dere akkurat lagt frem forslag med å legge på 400 milliarder på nasjonal transportplan, hvilke pengesummer snakker vi om for å vise den solidariteten og nestekjærligheten tilsvarende ute? Ja, nå har vi jo nesten 40 milliarder kroner i bistand. Ja, det ligger der fra før. Ja, nettopp, og vi ønsker å redusere det, men innenfor den rammen så vil vi bruke mer av pengene på å hjelpe flyktninger. Så omfordeling, ikke noe mer enn nye penger? Og det som vi må diskutere i Norge er jo hvordan vi bruker pengene, og der er Fremskrittspartiet opptatt av det at det er ikke mange på penger, men prioriteringer. Og nå må vi slutte denne sløsingen, enten det er da store summer på bistand, eller det er innvandrerintegrering, eller det er klimatiltak som ikke gir effekt, men som koster skjorta, som for eksempel elektrifisering av sokken. Da er vi langt ute. Jeg må spørre om en ting. Asylankomsten er veldig lave nå. Det er ikke litt vanskelig å vinne velgere på innvandring i valget nå? Er det litt problematisk under pandemien? Altså, vi kommer til å snakke om det jo, politikkområder som er viktige, men ser vi nå i Tyskland, så er antall asylsøkere kraftig på vei opp. Vi vet at det kommer mange til Spania nå, og den ruta der. Vi vet at dette her kan svinge fra måned til måned. Isaksen, er dere bekymret for det samme, eller tror du det er en varig trend? Jeg er bekymret hvis vi nå sender et signal om at vi skal liberalisere norsk politikk. Asyltallene er jo lave, fordi at vi har hatt 8 år med en regjering hvor FRP satt i en periode, en høyreledet regjering, som har ført en stram asylpolitikk og en streng asylpolitikk. Og det er også signalet fremover. Arbeidsminister da, Torbjørn Røe Isaksen, og tusen takk til FRP-leder Sylvi Listhaug.